Sol uken, og hjertelig velkommen til en ny episode med F1 Trondheim 2019 Career Mode. Vi befinner oss nå på Brasil i Interlagos, som er det for egentlig navnet da. Den har jo et annet navn, men jeg husker ikke så mye fra det. Det er Brasils Grand Prix, det er to løp igjen som skal kjøres. Jeg har kjøpt en aerodynamikk oppgradering, så den er klar til bruk. Så nå får jeg se. Ok, ja, se på, i forrige episode da, så var jeg ganske, jeg må kikke på progress history. Så det var ikke sånn at Racing Point har basert Red Bull. Mens Mercedes-teamet er i sitt eget liga nå. Fy søl, ass, ja. Ok, ja. Det er ikke noe problem, jeg synes det er veldig spennende, altså. Alright, vi får se om jeg klarer å vinne igjen. Og så kjempe mot de Red Bull, Racing Point og Mercedes. Skal vi se, jeg må titte på de tingene som jeg kan fortsatt ha bruk for. Den bør jeg være forsiktig med. Energy Store er jeg forsiktig med. Ja. Men jeg tror ikke det er nødvendig å bytte til nye deler. Det er bare to løp igjen. Så ja, jeg tror det kommer til å gå bra, garantert. Alright, without further ado, vi ses i kvalifying. Welcome to qualifying here in Interlagos as the cars are readying up for what's likely to be a very important session. En 09,948. Ja, det er bra tid, det er bra tid. Nei. Nei, nå har jeg sett feil tid, jeg. Jeg satt inn på 1,10,5. Jeg så Hamilton sin tid. Beklager det. Jeg og Lukas er videre. Hva blir tiden på? 1.10,418. Ja. Det er vel greit tid, da. Jep. Ikke noe problem her. Du kan sette rask rundtid. Hva med meg da? Jeg slår i tid på 1.10,9. Det er ikke bra tid. Jeg er faktisk langt en stykke bak tiden til Lukas. Så jeg må nok gjøre nytt forsøk. Nå så er det Hamilton som er det raskeste. Jeg har en lilla sektor i sektor 2. Hva ser man det blir til? Det blir... Ja, det blir 50 startposisjon da, gitt. Ja. Ja, se på Lukas da. Han klarte å splitte begge Mercedesene. Ja, veldig bra jobba, Lukas. Veldig bra jobba. All right, I think we can call that a successful qualifying. We should be in with a good chance in the race. Ja. Jeg får se om jeg får til noe. Skal vi se. Når det er oppdatering, så har jeg investert litt på aerodynamikken da, så det synes jeg er litt dumt da, for da fikk jeg en ny regulations-greie da. Ja. Ok. Jeg husker at jeg kjøpte denne oppgraderingen for episode, og det har jeg faktisk helt glemt. At jeg har, ja. Men jeg skal kjøpe en oppgradering etter løpet da. Så da tror jeg at det kommer til å bli et brakende bra løp i Abu Dhabi. Neste episode. Ok, det skal vi fokusere på nå, det er Brasils Grand Prix. As surely as the sun rises in the morning, the Brazilian Grand Prix packs out the grandstands and creates incredible drama. Title deciders, heartbreak, triumph and home glory. All these and more can be found in abundance here at the Autódromo José Carlos Pache.
Alongside me once again for coverage of today's race, it's none other than the great Anthony Davidson. Let me ask you about the new Racing Point driver. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, with Lucas Weber alongside. Considering the rest of the grid, we have Bottas, Leclerc, Robinson, and Sainz, Verstappen, Albon, Perez, and Pierre Gasly, Raikkonen, Magnussen, Sebastian Vettel, and Giovinazzi. Kubica, Grosjean, they've taken a grid penalty. George Russell and Nico Hülkenberg, Ricciardo and Devon Butler starts from the back of the grid. And now it's time to head down to the track. Okay, the run into turn one isn't too long, so the pack will be bunched up. Take care. Jeg beklager lyden, det var bare varmeovnen min som, ja, jeg aner ikke hva lyden kom til, hvordan er det egentlig, men ja, beklager det. Vi starter med softdeck, og skal inn i runde 9 for å bytte til medium. Ikke så greit. Da gjør vi oss klar for Brasils Grand Prix på Interlagos. Der er det opp i gang, og det virker som om jeg får litt bedre start enn det klær, men jeg må tvinge ham på utsiden av første svinget når vi skal se innom mot Seda S'en. Oi, oi, se på Sainz, han klarte å koble seg forbi, han klarte å komme seg på fjerdeplass, han. Det er veldig på nærmere. Og så har jeg Verstappen litt bak meg, og hva skjer med Leclerc da? Det virker som at han har blitt dyttet ut i noen grunn. Å, ser faktisk ut at Lucas har klart å koble seg på Lewis Hamilton. Det er utrolig bra jobba, Lucas. Veldig bra jobba. Nå skal vi se innover mot den vanskeligste sektoren, der den er ganske svingete. Eller rett og sagt, langsomste sektoren på banen. Der er det bare krappe svinger og veldig langsom kjøring. Nei, rett bak Sainz i Toro Rosso. Ok, nå har jeg en mulighet. Nå er jeg på inneren av Sainz. Vær forsiktig nå da. Takk, takk. Ok. Sånn, første runde har gjort, og ser jeg som Sainz skal komme tilbake igjen. Men jeg har han klart å prøve seg på utsiden, men det gikk ikke så særlig bra. Ok, ser ut som at Lucas har en liten luke til begge Mercedesene. Men løpet er langt, så vi får se hva som skjer i runde som kommer. Åh, se på Bottas, han prøver seg mot Hamilton i de svingene. Oi, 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 det er side om side mellom de to. Og der klarte Bottas å komme seg forbi Hamilton. Og jeg ser at Hamilton starter løpet med mediumdekk. Så han kjører en lengre stint først. Mens Lucas Herbert bare drar ifra. Thank you.
Hamilton is next. Bra. Så det er på overtake, for å sørge for at, ok, Hamilton kan også bruke det S-en. Da kan jeg ikke komme meg forbi. Nei, han prøver seg på Bottas på utsiden. Åh, så låser Bottas! Det er nesten en touch der. Så, nå kjører vi mot andre sektor. Her er det nesten ikke mulig til å gjøre forbikjøringsforsøk. Det er an. Det går an, men det er alt for risikabelt. Ok, da blir det strategi. Da blir det ny strategi da, for at jeg skal inn i depoet i runde 11, i stedet for 9. Ja, det er jo oppholdsvær da, så det er ikke noe problem det for minus off-deck til å vare litt grann eller ikke det. Ok, nå har jeg muligheten. Nå har jeg nesten en mulighet. Åh, Hamilton kjører mye fortere fremover. Sett på overtake. Nei, ikke hotlap, overtake. Nei, jeg er ikke rask nok. Ok, kanskje i sving nummer 4. Nei. Jeg er ikke nær nok til å komme seg forbi. Komme meg forbi Hamilton. Oi, der kjører Hamilton inn, ja. Kjører den ganske tidlig, ja. Så kanskje han... Oi, se på Botta, så prøver seg mot Lucas! Inn i første sving, og... Klarer han det, eller? Ja. Han klarte å komme seg forbi Lucas i S-svingene, altså. Ja. Jeg synes det. Kanskje han gjør comeback. Da holdt den nesten på å kjøre på Lucas. Oi. Det ville vært veldig farlig hvis jeg kjørte inn i din kamerat. Da får jeg kjeft av sjefen min og agenten min og ja, you name it. Nå er jeg faktisk veldig nære Lucas til å gjøre en forbikjøringsforsøk, hvis ikke han skal inn i depoet, da. Oi, begge to kjører inn i depoet. Da tar jeg over ledelsen. Lucas is coming in for a stop. Ja, nå skal jeg inn i depoet og bytte til mediumdekk. I 1,9 sekunder? Den er utrolig rask! Ok, jeg hamner, Gasly er rask på, ok. Der ser jeg Bottas og Lucas, de har kjørt forbi meg akkurat nå. Ja da, og så er Hamilton bak meg, så nå er jeg på 4. plass. Men tror Gasly ikke har vært inne til boet enda. Der kommer Hamilton i full fart i DS'en. Da satt han meg på innværen. Oi, han har softdeck på, ja. Det er sikkert det som er grunnen til at han er mye raskere enn meg. Så jeg har ikke en sjanse på tampen, altså. Så der faller min plass, min sjanse til å komme på pallen igjen. Å, se på Lucas og Bottas. De kjemper mot hverandre. Ja, Lucas klarte å komme seg forbi, Bottas. Utrolig bra jobba, Lucas. Så kanskje du vinner her i dag. Der tok Bottas tilbake. Ja, Bottas har tatt tilbake ledelsen, og Lucas henger på. Men han må passe seg på Hamilton, for han kommer rett bak deg. Bak han med softdekk på. Four
maps of fuel remaining. Der kommer Lucas tilbake igjen. Han tilbake i ledelsen, ja. Keep managing your tires. Manage your tires. Ja. Ja, samme det vel. Det så mye dramatikk her. Det der faktisk en duell mellom McLaren og Mercedes. Og der kommer Hamilton på utsiden av Bottas. Jeg ser. Det side om side. Ohoho, blir det nesten touch der. Vi har nesten touch der. Oi, side om side. Ho, Bottas har inneren, oi. De gir seg aldri, de to. Og der kom Hamilton forbi meg. Nei, mener jeg. Hamilton forbi Bottas. Men nå er jeg faktisk litt bak Bottas, så jeg har en mulighet til å komme forbi i DR-sonen. Jeg må ha en bedre utgang. Ja. Jeg må holde meg bak ham for å følge med i dagsuget. Nå vil vi se. Og Bottas prøver seg på Hamilton igjen. Inn på ytteren. Og kommer seg forbi. Oi. Og prøver seg litt. Og låser bjulet da. Oi. Det er så mye spenning her, altså. Det er bare to runder igjen. You never know what's gonna happen next. Og Bottas. Ja, det er Bottas som sneik seg inn på Lucas. Lucas er i ledelse nå. Nå skjer vi mot sektor 2. Rett bak Hamilton, men jeg må vente litt. Nå er det siste runde, og Bottas prøver seg på inneren av Lucas! Ohohoho! Side om side gjennom sendersvingene! Oi. Der tappte Lucas, men han må passe seg for Lewis Hamilton. Prøver, ok. Oi. For en fight jeg er vitte til her, folkens. Og Lucas og Bottas side om side inn mot andre sektor. Og Hamilton er like bak dem, og jeg er like bak ham. Og jeg tar på inneren her av Hamilton. Kom igjen! Ja! Yes, det er klart å komme forbi Hamilton, og det er Bottas som er i ledelse. Og jeg ligger rett bak Lucas, så dette kommer til å bli skikkelig spennende avslutning på denne løpet her. Bottas drar litt ifra, så kanskje jeg klarer å komme forbi Lucas i den siste episoden mot målstreken. Jeg har bedre utgang, jeg må holde bak ham for å få min dagsuge. Han og han kan også bygge retten, og det ser ut som det blir mål, nei, det ser ikke som det blir noen målfoto her, nei. Det blir tredjeplass for meg. Og Lucas på andre. The Mercedes team pulled out a fantastic performance today. They should be proud. Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today? Well, time management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed consistently over a stint, over a race distance. So being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again.
For et fantastisk løp mellom to team da. McLaren som britisk og Mercedes som tysk. Storbritannia mot Tyskland. Men det var Tyskland som tok seieren her da. Med konstruktørbesid da. Oi. Litt av å løpe dette her, gitt. Jeg har klatt opp på sjetteplass, basert Pierre Gasly. Og i konsentrumskapet så har vi faktisk basert Racing Point-teamet. Ikke verst. Amazing performance out there. I'm sure you're pretty happy with that. We all underestimated you, didn't we? That was a close race with Lucas. As former teammates, you must know each other's moves well. Devin did much better in today's race than he did in qualifying. Were you expecting that? How does it feel, sharing a Formula One podium with your old F2 teammate? Great! Well, that's everything. Great work this weekend. It was fantastic to see you up on that podium. Oi. Her har vi tre invitational events som jeg kan være på hvis jeg ønsker det. Vel, det har vært et utrolig spennende løp med kampen mellom McLaren og Mercedes. Det helt utrolig jevnt. Det kampen mot siste slutt, ass. Ok, da det på tide at vi avslutter denne videoen her for i dag. Neste gang så det finaleløpet i Abu Dhabi. Og så kan det faktisk avgi stemme. Med en gang denne videoen er lagt ut, så skal jeg legge ut en sånn stemmepost på YouTube, som på YouTube-innlegget. Så jeg kan gi stemme på om jeg skal kjøre for Mercedes, Red Bull, Racing Point, eller jeg blir værende hos McLaren. Det bare AI din stemme på denne YouTube-innleggen da. Alright, tusen takk for at du har hørt og sett på, og så ses vi til en ny video snart. Ha det så lenge! We'll be right back.